25. 25. I byen. I byen. Jeg vil til togstasjonen. Jeg vil til togstasjonen. Jeg vil til flyplassen. Jeg vil til flyplassen. Jeg vil til sentrum. Jeg vil til sentrum. Hvordan kommer jeg til togstasjonen? Hvordan kommer jeg til togstasjonen? Hvordan kommer jeg til flyplassen? Hvordan kommer jeg til flyplassen? Hvordan kommer jeg til sentrum? Hvordan kommer jeg til sentrum? Jeg trenger en drosje. Jeg trenger en drosje. Jeg trenger et kart. Jeg trenger et kart. Jeg trenger et hotell. Jeg trenger et hotell. Jeg ønsker å leie bil. Jeg ønsker å leie bil. Her er kredittkortet mitt. Her er kredittkortet mitt. Her er førerkortet mitt. Her er førerkortet mitt. Hva er det å se i byen? Hva er det å se i byen? Gå til gamlebyen. Gå til gamlebyen. Dra på sightseeing i byen. Dra på sightseeing i byen. Gå til havna. Gå til havna. Dra på båtsightseeing. Dra på båtsightseeing. Hvilke severdigheter finnes det ellers? Hvilke severdigheter finnes det ellers?